Eulers-tall. La oss se på følgende eksponensialfunksjon og finne en deriverte av denne. Det vi vet angående en deriverte er at en eksponensialfunksjon er ingenting annet enn sin egen deriverte. Men da er det bare x som står oppe i eksponenten, og ikke 3x minus 2. Derfor så gjør vi bare en omskriving av den her og skriver en forenklet versjon. For eksempel kaller jeg funksjonen g av u, lik e i ute, der u-en er denne. Altså u er lik 3x minus 2. Og den deriverte av den her med hensyn på u, det er ifølge denne setningen bare e i ute. Da innser vi at vi kan at det er hensiktsmessig å bruke kjerneregelen, som sier at hvis vi har en funksjon som er en sammensatt funksjon, så bruker vi kjerneregelen i henhold til denne setningen. Så la oss gjøre det. F derivert av x er lik g derivert av u gange u derivert. Og så u-deriverer vi denne funksjonen. Men det er jo bare sin egen funksjon er i ute gange u-derivert, og da skal vi derivere den der, 3x minus 2, derivert med hensyn på x. Det ser vi der, den er x-derivert. Og det er jo bare 3, ser vi, så det blir e i ute gange 3. Og så setter vi inn for u, bare setter inn den her der, og vi får 3 gange e oppe i 3x minus 2. Da har vi funnet en deriverte til en eksponensialfunksjon. La oss nå se på flere egenskaper ved eksponensialfunksjonen. Og la oss plotte noen eksponensialfunksjoner med litt forskjellige grunntall. 2, 2,7 og 3. Og det gir dette resultatet, der den røde er den her. Den grønne eksponensialfunksjonen med e som grunntall er den i midten. Og den ytterste er den blå, 3x. Vi ser at de her er ganske like, men de har også noen felles egenskaper. Blant annet så ser vi at alle er positive, og alle ligger over, har positive verdier, så de er ekte større enn 0. Alle tre. Vi ser også at de går gjennom samme punkt 0,1 her, og det er fordi at 2 i 0 er like 1, e, altså 2,7 om du vil, i 0 er like 1, og 3 i 0 er like 1. Så derfor alle går gjennom dette punktet. Det vi også ser er at alle har positivt stigningstall, så det er også en felles egenskap ved alle tre eksponensialfunksjoner. Hvis vi tar de tilsvarende eksponensialfunksjonene med den ene forskjellen at det er 2 i minus x, e i minus x og 3 i minus x, så ser vi at de her med en negativ eksponent har altså decayet nedover på den måten her og blir mindre og mindre. Men det er fortsatt sånn at de går gjennom samme punktet 0,1, fordi at det er fortsatt sånn at 2 i minus 0 er 1, e i minus 0 er 1, og 3 i minus 0 er 1. Så det ser vi er fortsatt det samme. En annen ting som egenskap som overlever er at alle sammen er ekte større enn 0, for alle ligger over x-aksen, ser vi. Og her, når den deriverte bare er positiv her, så er den her bare negativ. Så her er en derivert av disse bare negativ, og det ser vi ved å derivere den her for eksempel, ved å bruke kjerneregelen. Så, en liten ting til når det gjelder egenskapene til eksponensialfunksjonen. Via definisjonen av den deriverte, vi kan også finne at eksponensialfunksjonen er gitt ved en, eller tallet e er gitt ved en grenseverdi. Så 2,7, 1828, 1828, og så videre, den er faktisk bestemt av en grenseverdi. Så hvis vi putter eksponensialfunksjonen inn i det her, så ser vi at den limiten som vi får ut,
det ekvivalent med denne grenseverdien. Det så steget derifra til dit skal vi ikke gjøre i denne videoen her, men det eneste jeg vil at dere skal vite er det at opphavet til denne stammer fra definisjonen av den deriverte. Og da formulerer vi det i setning at Eulers tall E kan bestemmes av en grenseverdi, og det er gitt ved denne grenseverdien. La oss se litt nærmere på det her, og la oss se på denne funksjonen. Og la oss bare kalle den funksjonen der f av x er lik 1 pluss 1 delt på x opphøyd i x til. Så la oss da plotte den funksjonen der. Dersom vi plotter den funksjonen der som funksjon av x, x her og f av x der, så ser vi at det er denne blå linjen her som beskriver den. Og når vi ser at x'en blir veldig stor, så ser vi at x'en vil mer og mer nærme seg denne øverste linjen her. Og i grensa når x blir veldig stor, så vil disse her bli sammenfallende. Så den grenseverdien her går mot en konstant verdi, og den konstante verdien her, det er 2,7, 1828, og så videre, og så videre.